Er du klar for dette her, Ingrid Sofie? Det er nesten 10 meter. Nesa på strengen. Sånn. Ja, perfekt. Se deg, ja. Klar for en til? Ja. Hvor mange ganger har du skutt med bueføring, Ingrid Sofie? Første gang. Første gang, ja. Det her er pil nummer 10 eller noe sånt? Ja. Ja. Og du er... Jeg har bare to piler, da. Hvor gammel var du igjen? 9. 9, ja. Prøv en til, du. Der kom han. Litt trening skal til. Jeg vil ikke da. Du må lukke den da. Glemmer det nesten hver gang. Sånn. Og ikke bukke opp lenger. Sånn. Perfekt. Nå går jeg bort, folk. De har ikke. Å, trekk. Ups, nesa på strengen. Og så skyter du deg klar. Oi! Du, folk ser at det er veldig vanskelig å skyte med bue. Har de rett? Nei.